Detta har skett. Okej. Jag ska fram till sprängstoppen där mörkret ligger. Men jag... ska jag bli kvittnat för er med mina sprängmål? Oj, här blir det virkelig spennende. Hvor har de tenkt å ta en sjuk? Hvem er dette? Er det en hund? Er det et menneske? Eller er det et romvesen? Er det slutten for månen og for vamp? Er det sent eller er det tidlig? Nå får vi aldri vite det. Følg med neste episode av Operasjon Månefølg!